I Norge, historisk og fortsatt, så er det jo sånn at veldig mange mennesker opplever at det er stor avstand til de kravene da, som arbeidslivet stiller, ikke sant? Hvis du leser stillingsannonser i dag, så er det ganske beinharde krav vi som arbeidsgivere er på jakt etter. Og da blir det en veldig sånn stor avstand. Og det vi gjør i Norge er jo å prøve å løfte individet, ikke sant? Hjelpe individet opp. Vi gjør det ved å lære, at folk må lære seg norsk, for eksempel, hvis de er flyktninger. Eller at de får beskjed om å fullføre utdannelsen sin, hvis de mangler utdannelse. Eller at de får ulike kvalifiseringstiltak fra NAV, for å liksom fullføre trøkkførerbevis eller et eller annet, sånn at de blir klar. Eller å bli frisk, ikke sant? Være helsemessig klar for å dra i arbeidslivet. Men det jeg tror vi må, for at vi skal lykkes i fremtiden på arbeidsmarkedet, det er at arbeidsgiver også må senke kravene litt, sånn at vi kan få inkludert flere. Og det ikke alltid er individet som liksom nå opp da, til de kravene som arbeidsgiver stiller. For hvis arbeidsgiver senker det bittelitt, så kan vi inkludere mange, mange flere. Sant? Som i dag opplever at den avstanden er veldig, veldig stor. Vi må ikke glemme da, at det er veldig mange mennesker som frivillig velger å stå på utsiden. Sant? Det er ikke sånn at det bare er liksom, et problem. Eksempel på det. I etableringsfasen så kan det være behov for at en av partnerne er hjemme med små barn, ikke sant? For at vi får ikke kabalen til å gå opp. Det var tilfellet for meg i hvert fall. Så det er mange som velger å stå på utsiden, av gode grunner. Og så er det mange som detter ut fordi de ikke kvalifiserer seg til arbeidsmarkedet. De har ikke fullført utdannelse, de har ikke lært seg norsk. De har dårlig helse. Det er kanskje den aller, aller viktigste grunnen til at mennesker i yrkesaktive alder detter ut, ikke sant? De blir syke eller skadet og klarer ikke. Men så er det en viktig grunn til også, og det er veldig mange mennesker, som, særlig unge, som opplever at de får ikke lov å delta i arbeidslivet. Og et eksempel på det er jo at hvert eneste år så er det 5-6 tusen ungdommer som ikke får lærlingplass. De fullfører 2 år på yrkesfag, og det er et paradoks, for vi trenger virkelig flere til å fullføre yrkesfag. Men så er det da flere tusen som ikke får læringsplass, så de får ikke fullført utdannelsen sin. Så det er jo, da er det liksom samfunnet legger litt sånn, ja, slipper deg ikke til da. Og i samme båt kan man også si at diskriminering i arbeidslivet finnes. Ikke sant? Arbeidslivet diskriminerer basert på helse, fordi du sitter i rullestol eller har en psykisk lidelse for eksempel, eller fordi man har mørk hud, eller fordi man er senior, ikke sant? Er passert 55-60, så blir man kanskje diskriminert. Så det er mange sånne ting da, som stenger folk delvis ute fra arbeidslivet vårt. Og skal vi redusere antallet som faller ut eller står på utsiden av arbeidslivet, så handler det om å ta kontroll på 2 strømmer. Frafall og inkludering. Så vi tenker oss da, at sant, vi har alle oss som er i arbeidslivet, og så har du alle de i yrkesaktive alder som står utenfor, sant? Utenforskap på en måte. Det er egentlig bare 2 strømmer her. Det er jo som handler om å inkludere flere, sant? Bli løfte flere opp, og det er jo det er noe vi alle sammen må ta ansvar for. Ikke bare NAV og det offentlige hjelpeapparatet og helse- og utdanningsmyndigheter, men ikke minst også arbeidsgiverne og kommunene som skal legge til rette og så videre. Tiltaksbedrifter, veldedige organisasjoner, det er mange som har en rolle der. Og det andre strømmen, det er jo motsatte. Det er jo frafall. Sant? Folk som detter ut av arbeidslivet og ned i utenforskap. Og der er det sånn at helse er den viktigste årsaken. Folk, og det kommer delvis fordi vi har dette veldig høye sykefraværet i Norge, som leder folk inn i et sånn helseløp i NAV, da, som kan ende med uføretrygd i verste tilfelle. Ikke sant? Og da er man ofte varig bort fra arbeidslivet. Men det vi ser er at hver eneste arbeidsdag så detter 65 arbeidstagere ut av arbeidslivet i Norge etter å ha vært langtidssyk. 65. Det blir fort mange mennesker. Og det er klart, vi klarer ikke å hindre alle fra dette ut, men jeg er bra sikker på at bedre sykefraværsoppfølging, bedre arbeidsmiljøaktiviteter, tettere oppfølging mellom ledere og ansatte, økt tilrettelegging på arbeidsplassen, kunne garantert ha reddet en del av de. Og det også ville ha hjulpet da. Så det handler om å øke inkluderingen og redusere frafallet. De demografiske utfordringene Norge står foran, sant? Det er 2 ting her egentlig. Det er aldringen av befolkningen, sant? Vi blir flere og flere eldre mennesker. Men så har vi også dette sentraliseringsproblemet. Og det er at særlig i utkant-Norge så er det en del unge mennesker, særlig unge mennesker da, som flytter til byene. Det er lett å bli lurt til å tro at de store byene våre er forskånet fra problemet med aldring av befolkningen, delvis på grunn av sentralisering. Men det er jo ikke tilfellet. Sant? Og man kan se det i Stavanger selv. Når man oppdager da, at vi har en
en kommune som egentlig ganske rik, sammenlignet med andre norske kommuner, på grunn av olja, ikke minst, men har en stor yrkesaktiv befolkning. Men den yrkesaktive delen av befolkningen som jobber og aktive, den begynner å bli dra på året, sant? Og den skal snart bli pensjonist. Og det fylles ikke på i samme grad. Og det da man havner selv i en by som Stavanger, havner i en situasjon da, hvor du får en voldsom økning i pensjonistbefolkningen, og så får du en reduksjon i yrkesaktive alder, som som der vi skal rekruttere fra i arbeidslivet. Og det ikke bare Utsira, Bø i Vesterålen og Gamvik og Vadsø som kommer til å slite med dette. Det Stavanger også. Når vi nå vet at i dag så har vi 4,7 i yrkesaktiv alder for hver som 67 år eldre, da, pensjonistkategorien i Stavanger, og det kommer til i 2050 å være 2,4. Klart, det får en dramatisk konsekvens, også i Stavanger. Og det faktisk litt viktig å huske på. Dette her gjelder ikke bare utkant Norge. Det gjelder Oslo, Stavanger, Bergen og Trondheim også.